Helt Yama. Den havner i mål. Herlig angrep. Og Norge dobler ledelse. 12 minutter til pause. Det er en pause Armenia trenger, for de henger ikke sammen. Her kan det bli flere, og det er en gigantsjanse. Det var en veldig takknemlig jobb da. Hyggelig. Det er en strålende ball til Nypan, som ikke har levert varene så langt. Dette er nydelig! Og corner, avlevering. Nypan holder på den. Egeli! Og det er en stor sjanse. Her kan Norge få også en mulighet. Nyheim ut til Valle Egeli. Er så god til å utfordre Valle Egeli. Det ser vi her. Glimrende gjort! Og der! Den roer det ned. Bruke ballen her. Så når den frem til Valle Egeli, som igjen skrur på turboen her. Ned til dørlinja. Slår den inn! Han er så nære på. Se hvor mange spillere som... Siste skansen til Belarus. Her er han på farten igjen, og det er Nyheim som får den videre til Valle Egeli. Og det tar altså 30 sekunder! Så er Norge foran med to... Nyheim. Legger den fint igjen til Valle Egeli, som chipper den perfekt tilbake igjen. Nyheim foran ikke. Jeg fortsetter å trykke på her. Valle Egeli, se her. Det som har vært litt gjennomgangsmelodien nå for de siste minuttene. Upresist fra Norge. Vinner de igjen. Valle Egeli har lyst til å prøve seg for n-te gang. Gjør det, men utenfor målet til Veratynsky. Så inn i banen til Nyhammer, videre til Valle Egeli. Her kan det bli en god mulighet inn på venstre beinet. Og her da, Valle Egeli går og går og går. Går helt over på motsatt side. Han skal prøve seg fra venstre mot høyre, men... Nok en gang en Belarus-spiller i verden. Nyhammer til Nypan. Og så der da, Valle Egeli! Der satt den til slutt!